Påskeaften. Lørdag i påskeuka er litt som livet ellers. Den er midt mellom langfredag og påskedag. Midt mellom mørke og lyset, midt mellom døden og livet. Der lever vi. I det spennet der lever vi livene våre også. I Storsalen denne uka så leser vi et kapittel hver dag fra boka «De som så ham». For å kunne leve oss inn i Jesus siste uke, i fortellingen om Jesus, via de menneskene som fikk en liten eller større rolle i Jesu lidelseshistorie. En av dem heter Josef. Han kom fra Arimathea. Han var en av jødenes beste menn. Han hadde makt og anseelse. Han satt i rådet, så han var altså i det høye råd, hvor det var 71 medlemmer. Men av en eller annen grunn så var han ikke til stede på det møtet som beseglet Jesus skjebne. Han hadde en grav, riktig nok, som han kunne gi til en døde Jesus. Jesus ble lagt der. Og når man da sitter, sånn som jeg har sittet i gravkirken i Jerusalem, eller oppstandelseskirken, om man heller vil kalle den det, og sittet ved dette stedet og tenkt at her vant livet over døden, da sitter man samtidig ved Josef fra Arimatheas grav. Han er en av bare to personer i det Nye Testamentet som kalles med adjektivet god. Josef Arimathea var en god mann. Og han er da den første som helt tydelig fikk oppleve at Jesus har tatt din plass i graven. Josef fra Arimathea. Det hender at folk kaller meg god. De vet ikke hva de snakker om. Hadde jeg vært god, så ville jeg klart å hindre det som rådet har stelt i stand. Da ville jeg reddet Jesus. Og da ville jeg ikke stått her ved min egen grav nå. Jeg har mektige venner. De fleste av dem så på Jesus fra Nazaret som en fiende. Jeg regnet ham som en god venn. Jeg sitter i det høye råd, men har ingen innflytelse. Som gutt, hjemme i Arimathea, så drømte jeg om å få sitte blant jødene 71 mektigste menn. Det var mitt høyeste ønske. Men se nå. Hva var det godt for alt sammen? Hva slags makt har den som ikke kan redde livet til vennen sin? Men det var ikke mye å gjøre. Pilatus var så nær ved å gi ham fri. Jeg vet ikke hva som skjedde. De man møttes uten meg har lagt planer. Uten at jeg visste om det. Jeg ble utelatt. Og hva er mer meningsløst enn å sitte i rådet uten å vite når det samles? De lurte meg. De ydmyket meg. Men sorgen er verre. De drepte Jesus. Jeg har drømt om å sitte i rådet, det er sant. Men en annen drøm har vært enda større, drømmen om Guds rike. Jeg har ventet og drømt, og nå var den så nær, nesten så jeg kunne ta på den. Alt som hadde begynt så godt ble avbrutt. Hva vil skje med riket som hadde begynt å reise seg av håpene våre? Jeg skulle reddet ham slik at han kunne levd og fortalt meg mer. Det var som om han ble avbrutt midt i en lignelse, og nå kan jeg bare gjette meg til slutten, hvis det er noen slutt. Jeg måtte gjøre noe for ham. Nær Golgata hadde jeg en grav, og Pilatus lot meg få kroppen hans. Akkurat som rådet gikk bak min rygg for å drepe Jesus, gikk jeg bak deres nå. I mørket med mine egne hender tok jeg Jesus ned fra korset. Jeg svøpte ham og la ham i den graven som var hugget ut til meg selv. Jesus tok min plass i graven. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød og tilgi oss vår skyld slik også vi tilgi våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt. Og makten og æren i evighet. Amen. Må Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.